vekk gikk over for denne gangen. Ja, det må man si, det var over. Det har vært en hektisk, men veldig god uke. Ja. Synes jeg. Det synes jeg absolutt også. Riktig god, mange spennende foredrag, som jeg husker nå. Ja. Og jeg prøver å finne ut av hva var min favoritt, men det var riktig mange, så jeg har 3-4 stykker. Så det suksess. Ja, absolutt, og jeg synes både profesjonelt for oss som instruktører og for de som har valgt å delta på programmet, så har det vært mye rom for utvikling. Mye gode ideer som man har kastet frem og tilbake. Helt klart mange gode diskusjoner. Absolutt. Uformelle diskusjoner, som vi har funnet ut av. Det skal vi gjøre litt mer formelt på neste gang. Diskusjonspanelet. Absolutt. Så en god start på det som kommer til å fortsette. Helt klart. Det ikke så lenge til neste Nordic Tech-event, for den skjer jo i Helsingør. Det gjør den, og det var den 3. September. Det var det 3. September går det i gang igjen. Det blir ikke en hel uke denne gang. Nei, det blir det ikke. Vi har funnet ut av at torsdag, fredag, lørdag, søndag, det en god oppskrift på suksess. Så bok din langhelg i Helsingør allerede i dag. Helt sikkert. Takk for kampen. Takk for denne gang. Det var hyggelig. Snakkes!